When I wake up in the morning, I'm gonna tell. I was standing looking backward in the out. You said there's room enough to cramp, and then we crowd. No movement here, no friends to break us out. Hallå? Hallå? Det er nesten synd å avbryte når det er så god stemning i lokalet allerede, men jeg tror jeg gjør det likevel. Jeg heter Brita Strand Rangnes, og det er jeg som skal få lov til å ønske velkommen til KK i dag. Litt praktiske opplysninger først. Toaletter bak der, og der det også en utgang hvis noe skulle skje, og her en utgang. Hvis det skjer noe. Og som dere sikkert også har fått med dere, så baren åpen, så det bare å bruke den. Jeg skal også gjøre oppmerksom på at dette arrangementet blir strømmet. Så det et kamera der, så hvis dere beveger dere der, så kan det hende at dere havner på nettet, bare så dere klar over det. Jeg vet ikke om det betyr at dere sitter i ro, eller at det blir mye trafikk. Får vi se. Veldig hyggelig å få ønske velkommen til dette arrangementet i dag. Det det siste arrangementet under temadagene om konspirasjonsteorier som har vært her på KK denne uka. Jeg har lyst til å få si takk til Stiftelsen Fritt Ord og til Jon Færseth, som dere får stifte bekjennskap med senere i dag, om kun kort tid, for et veldig godt samarbeid. Så takk for det. Selve arrangementet i dag, der jo tema hvor kommer det konspirative AP-hatet fra? Og det gleder jeg meg veldig til å høre litt om. Jeg skal ikke si så mye mer om det. Jeg har lyst til å gi ordet til den som ordstyrer og leder for selve arrangementet i dag, nemlig Tom Hetland fra Stavanger Aftenblad. Velkommen. Ja, takk for det. Sommeren 2011 så ferierte vi i Nord-Norge, og en kveld så satt vi på hotell, et hotell i Mo i Rana, les Rana Blad. Og der var det et leserbrev som hadde noen voldsomme tirader om landsvikeren Stoltenberg med mer. Jeg tenkte at selv til Nord-Norge å være, så var det kanskje overkant. Men så gikk det altså. Datoen var den 20. juli, og to dager senere så var det en annen som hadde de samme teoriene, enda mer utviklet, enda mer ekstreme, som sette teoriene ut i livet. Og historien kjenner dere. Det eksisterer et, det vi kan kalle for et konspirativt hat mot Arbeiderpartiet der ute. Og i dag så skal vi diskutere både bakgrunnen, omfanget, og om dette har det egentlig skiller seg ifra den motviljen som også naturligvis blir andre parti til del i et demokratisk samfunn. Vi har tre kapable personer til å være med og diskutere det i dag. Den første er Terje Embaland. Han til daglig seniorforsker på Holocaust-senteret i Oslo. Han egentlig religionshistoriker, men har jobbet mye med nazismens historie, både i antisemitismens historie, både i Norge og i utlandet. Han har skrevet både fagbøker og kriminalfortellinger. Og den siste boken, som heter Da fascismen kom til Norge, den har han da fått riksmålsprisen for i år.
Så är det Jon Ferseth som är medieviter och har intresserat sig mycket för konspirationsteorier, gitt ut en bok som heter Konspira Norge och skrivit många artiklar om tema. Han har också skrivit om Ukraina, men det är kanske lite på sidan av tema idag. Och till slut Cecilie Bjelland, som är gruppledare för Arbeiderpartiet i Stavanger bystyre, centralstyremedlem i Arbeiderpartiet. Och i denna sammanhang så är det också relevant, tror jag, att nämna att du är mot två söner som överlevde Utøya. Så då sätter vi igång med det då Terje Hjemmeland som har huvudinledning idag. Så blir det kommentarer ifrån Jon Ferseth och Cecilie Bjelland efterpå. Så tar vi en liten pause, fortsätter diskussionen i panelet och ordet blir efter kvart gitt fritt till salen. Så varsågod Terje, då är scenen din. Tack för det. Hallå. Nu hör ni mig, ja. Tusen takk for at jeg fikk komme og snakke om dette tema. Som dere skjønner av innledningen, så har vi altså å gjøre med den typen konspirasjonstenkning som har avstedkommet den mest groteske volden, politisk motiverte volden i Norge i fredstid. Dette er den, kanskje av dere som kanskje har vært på noen av de andre arrangementene her, har fått høre om en del ganske spinnville konspirasjonsteorier om firefisler fra det yttre rommet som og så videre og så videre, som liksom befinner seg i marginalen og er ganske ekstreme og til dels latterlige, der vi kan le av mange konspirasjonsteorier. Men denne konspirasjonsteorien her er det veldig lite å le av ved. Dette er høyst blodig alvor, og den er farlig. Det vil jeg bare si innledningsvis. Så ble jeg bedt om å si noe om hvor dette konspiratoriske Arbeiderpartiet kommer fra. Og når man spør en historiker om det, så må dere finne dere i å få en historisk bakgrunn. Så vil jeg overlate, skal vi si, samtidseksponentene for dette hatet, at det blir presentert av de andre her i større grad, og så kan vi diskutere det i hvor stor grad eksisterer det i samtiden også. Og kan vi trekke noen lange linjer tilbake til det jeg skal snakke om. Jeg er, som det ble nevnt, seniorforsker ute på Holocaust-senteret på Bygdøy, og Bygdøy er jo museumshalvøya vår. Der har vi Sjøfartsmuseet, Oslo, altså Norges Maritim Museum, vi har Folkemuseet, vi har Holocaust-senterets utstilling, vi har Fram og så videre, Kon-Tiki. Og nå, for ikke så lenge siden, fikk vi vite at vi fikk en til i utstillingsfamilien der ute. Det skulle komme et nytt museum. Øystein Stray-Spetalen hadde nemlig kjøpt en eiendom fra Sjøfartsmuseet og skulle nå da lave noen eksklusive leiligheter med sjøutsikt. Men i tillegg så skulle han opprette et antikommunistisk museum der ute. Det skulle da bestå av voksfigurer hvor Finn Gustavsen og Heinrich Himmler skulle stå side ved side, for innenfor hans virkelighetsbilde så er de altså da begge sosialister og representerer den samme livsfientlige og forferdelige ideologien. Jeg tar med dette først og fremst for å poengtere at det er forskjell på parodisk arbeiderpartiat og paranoid arbeiderpartiat. Jeg vil foreløpig tilskrive Spetalens prosjekt, som jeg gleder meg til å kunne se når det blir ferdig, den første kategorien. Derimot, når vi finner slike oppslag, for eksempel på dette konspirasjonsnettstedet Nyhetsspeilet, om at Stoltenberg egentlig er jøde, tjener fremmede interesser og så videre, og at det er en hemmelig plan, eksplanget Arbeiderpartiets politikk og så videre, da er vi inne i den konspirative Arbeiderpartihatet. Hvordan skal vi skille disse to tingene fra hverandre? Ja, da må vi si noe innledningsvis om hva konspirasjonsteorier er, veldig kort. En del av dere har sikkert vært på de andre møtene og hørt en del av dette, så får dere ta det som en repetisjon. Hva er konspirasjonsteorier? Ja, vi kan prøve å definere det på følgende måte. En konspirasjonsteori er troen på en bevisst sammensvergelse som handler i hemmelighet for å oppnå destruktive mål. De destruktive målene er rettet mot det som samfunnet opplever som helligholdte verdier eller mot liv og helse. Det er onde aktører som har destruktive mål, og de jobber i hemmelighet.
En konspirasjonsteori typisk preget av følgende ting. Feilslutninger. En typisk feilslutning de som tror at det satanistiske, en stor satanistkonspirasjon som i det skjulte offrer småbarn. Veldig utbredt forestilling i USA. Flere folk sitter faktisk inne på flere års dommer for å ha begått rituelle barneoffringer og så videre, uten at det finnes et fnugg av bevis. Når man da ikke finner bevisene, at barna ligger gravd ned et sted de sier de skulle være, så svarer konspirasjonsteoretikeren, det fordi at politiet også en del av konspirasjonen, selvfølgelig. Når jeg som konspirasjonskritiker snakker og presenterer mangelen på bevis, eller så det selvfølgelig fordi jeg kjøpt og betalt av konspiratørene, jeg en del av konspirasjonen. Altså, slike sirkulære feilslutninger typiske for konspirasjonsteorier. Og så det da det at alt har en bevisst plan. Alt følger en bevisst plan. Altså, det en hyperaktiv leting etter skjulte intensjoner og mønster i alt. Ingenting tilfeldig for en konspirasjonsteoretiker. Alt resultat av intenderte planer fra skjulte aktører eller hemmelige planer fra kjente aktører, men som holder da sine egne intensjoner skjult. Alt henger sammen. Det finnes ikke tilfeldigheter i en konspirasjonsparanoikers eller teoretikers verdensbilde. Alt henger sammen. Og så det da en misvisende bruk av data. Konspirasjonsnettsiden fulle av fotnoter og litteraturhenvisninger som alle henviser til hverandre sirkulært. Og hvis man prøver å finne en empirisk bakgrunn for masse av disse påstandene, så det som regel oppdiktet eller ekstremt feiltolket. Og det da fantasifulle påstander om sammenhenger. Dette typiske trekk for konspirasjonstenkningen. En annen ting som preger tenkningen mistanke. En ekstrem mistroisk mistanke til den autoriserte sannhet, som den offentlige sannhet. Sannheten alltid noe annet enn det som står i avisene, og som regjeringen eller sentrale samfunnsaktører sier. Det alltid noe annet. Man snakker om at det hemmelighold, det snakk om at det urettferdighet, det foregår overvåking, altså det en voldsom mistro til samfunnet og samfunnsinstitusjonene som preger tenkningen. Og så selvfølgelig da troen på at alt henger i det skjulte sammen, det en sammenheng mellom alle disse tingene. Det i siste instans sammenheng mellom de tingene som står i skriftet Sions vises protokoller om jødenes plan for verdensherredømme og hvordan norsk barnevern organisert. Det henger nøye sammen. Og så da dette med at det onde aktører med skjulte hensikter. En ond vilje. Ingenting tilfeldig for en konspirasjonsteoretiker. Alt som skjer resultat av intensjoner og planer fra bevisste aktører. Ingenting slik det slik det fremstår. Et typisk, ja, hvem de fine bildene? Hvem the usual suspects i konspirasjonsuniverset? Det jo jøder. Det sosialister. Det frimurere. Det en del av konspirasjonstenkningen som vi på en måte har en tendens til. Det en tillatt fordom fortsatt i dag. I triviallitteraturen kan man si det samme om frimurerne, at hvis man skifter ut det med jøder, så ser man hva egentlig dette for noe. Men det fortsatt en tillatt, så det katolikker. Det også en tillatt fordom i dag. Folk villige til å tro hva som helst om den katolske kirke, bortsett fra det den katolske kirke sier om seg selv. Altså, sammensvergelsen forsøker holde virkeligheten, den egentlige virkeligheten, Matrix, egentlig virkeligheten skjult. Derfor ingenting det utgir seg for å være. Alt henger sammen. Samfunnet og historieforløpet fullt av skjulte mønstre som man kan avsløre, forbindelse mellom aktører og hendelser.
konspirasjonstenkere, når de først har kommet inn og akseptert en konspirasjonsteori, så tar de gjerne og knytter til seg andre, så blir kjeder av konspirasjoner. Man kan snakke om så grandiose konspirasjoner, ikke sant? At det jødene som står bak, eller frimurerne, eller trilaterale kommisjoner, eller Bildenberg-gruppen, eller Arbeiderpartiet, eller hva det måtte være. Og så kobler man til konspirasjonsteorier som har utviklet seg om enkelte hendelser, for eksempel drapet på Palme, eller Lady Di, eller John F. Kennedy, og så videre. Ikke sant? Alle sånne hendelseskonspirasjoner blir gjerne da inkorporert i sånne grandiose konspirasjonsforestillinger. Så det var en liten kort gjennomgang av konspirasjonstenkningens anatomi. Så kommer vi til det konspirative Arbeiderparti-hatet. Hva er det det? Kjennetegn sa. Jo, det er selvfølgelig da at Arbeiderpartiet skjuler sine egentlige mål. Arbeiderpartiet sier ikke, altså det de sier, Arbeiderpartiet sier at de vil, det er ikke det de egentlig vil. De har en skjult agenda. De driver takia. Dere kjenner kanskje begrepet fra islamofobe retorikk, at alle muslimer egentlig er forpliktet til å lyve om sine egne intensjoner. På samme måte mener man at Arbeiderpartiet også lyver helt bevisst om hva de egentlig har for planer. Og disse planene, disse egentlige planene som Arbeiderpartiet har, eller arbeiderbevegelsen generelt, da, det er total samfunnsomveltning. Destruksjon av alle de helligholdte verdiene, religion, familie, og så videre, moral, alle de tradisjonelle verdiene i samfunnet har egentlig arbeiderbevegelsen og Arbeiderpartiet som mål å ødelegge. Det er den skjulte planen. Og de jobber i det skjulte, ikke gjennom de offentlige politiske, kjente politiske kanalene, men i hemmelighet og gjennom ulike former for fronter, ulike former for tiltak som tilsynelatende virker veldig tilforlatelige og uskyldige, men som i realiteten er et ledd i denne konspirasjonen. Og det viktigste, Arbeiderpartiet jobber ikke alene. De er i grunnen bare stråmenn for en mye, mye større og verdensomspennende konspirasjon. De har egentlig sverget troskap til det man innenfor dette universet i alle tider har kalt overnasjonale makter. Altså makter som har et globalt program for maktovertagelse. Det er jo det, dette er jo Breiviks univers. Ikke sant? Men dette universet er ikke noe Breivik har funnet på selv. Det har lange historiske røtter, og det er det jeg tenkte å gi dere litt noen eksempler på, så fort jeg kan, og prøve å si noe om også hvilken funksjon har det hatt. Arbeiderpartihatet har sin opprinnelse i revolusjons... Altså jeg skal si noe om da, hvilke faktorer, samfunnsmessige og organisatoriske, som bidrar til utviklingen av den typen hat, og den oppstår i veldig stor grad i mellomkrigstiden i Norge. Og så skal jeg si noe om noen eksempler på dette fra tre høyreaktivistiske og fascistiske bevegelser i norsk mellomkrigstid, nemlig Samfunnsvernet, Fedrelandslaget og Nasjonal Samling. Og så skal jeg si litt om funksjonene disse forestillingene hadde. Og dette tror jeg har relevans for å forstå hvilke funksjoner disse har i dag også. Og samtidig kan det peke på at det finnes en slags tråd tilbake fra Breivik tilbake til mellomkrigstiden, og som på en måte har eksistert der. Men det vet vi dessverre foreløpig for lite om. Dette er tentativt, dette er midlertidige hypoteser de har. Det er ikke forsket på dette, men nå har da vår kjære regjering bevilget 50 millioner kroner til et senter for høyreekstremismeforskning, og der vil jeg kunne få anledning til å forske mer på dette. Så om 2-3 år så kan jeg kanskje komme tilbake og si noe mer substansielt om dette, men dette blir hypoteser, fordi vi ikke vet så mye om det. Ja, vi begynner, vi begynner med tiden umiddelbart etter Første verdenskrig. Det var Norge var like mye mentalt og kulturelt og økonomisk rammet av Første verdenskrig som de krigførende partene. Den gamle verden gikk under også for Norge. Vi fikk en moderne tid, en helt ny tid. De som opplevde tiden før Første verdenskrig og tiden etter Første verdenskrig opplevde at de hadde levd i to forskjellige verdener. Moderniteten
kom til Norge på en dramatisk måte, den generation som vokste opp under Første verdenskrig. Alle deres de traditionelle verdiene var rasert, og parallelt med dette så fikk vi altså en polarisering av samfunnet, radikalisering av arbeiderbevegelsen og en radikalisering på høyre side, økonomisk krise og så videre. Og dette skapte på borgerlig side en enorm revolusjonsangst. Fordi den norske arbeiderbevegelsen på grunn av krisen og på presset ble radikalisert. Og i en periode, en kort periode, sluttet jo den norske arbeiderpartiet seg til Komintern. Meget kort periode. Dette ga grunnlaget for en enorm revolusjonsangst. Og den var jo selvfølgelig ikke paranoid for så vidt, fordi det var jo revolusjon i Russland, hadde vært det. Det var revolusjon i Ungarn, det var revolusjonsforsøk i Tyskland, og vårt naboland, Finland, var jo herjet av en meget blodig borgerkrig, så det var jo for så vidt ikke urealistisk, denne revolusjonsangsten i begynnelsen. Kan jeg gi et eksempel på mentaliteten som hersket der? Et sitat fra lederen i Orkla Gruver til justisministeren, sånn rundt 1920 omtrent. Blir det arbeideruroligheter i landet, følger det nok også med her. Også. Og da står vi forbannet ille her i motsetning til dere i byene. Dere kan ha håp om å drukne i massen, mens vi her av overklassen på forhånd er utpekt som offre. Her sitter vi nede i en trang dal, noen få mot mange hundre arbeidere, for ikke å snakke om kjæringene deres. Uten våpen må vi simpelthen la oss slakte. Det er mentaliteten for ledelsen i Orkla Gruver i 1920. Så paranoid og panisk var redselen. Problemet var at man ikke trodde at samfunnsinstitusjoner klarte å ta vare, være et bolverk mot denne revolusjonen, som man opprettet av private paramilitære organisasjoner, og samfunnsvernet var en av dem, som da, hvor borgerne sluttet seg sammen for å stoppe revolusjonsforsøkene. Her trener de på pistolskyting. De ble da også utstyrt med våpen fra frustrerte offiserer som hadde blitt mistet jobben sin på grunn av nedskjæringen i forsvarsbudsjettene fra den borgerlige regjeringen på 20-tallet, og begynte å trene på kontrarevolusjonær aktivisme. I begynnelsen fikk samfunnsvernet støtte fra alle de sentrale samfunnsaktørene, Bankforeningen, Rederforbundet, Bondelaget, absolutt alle de sentrale aktørene i samfunnet på borgerlig side ga dem økonomisk støtte. Men så skjønte man etter hvert i løpet av 20-årene at denne revolusjonsfrykten var kanskje litt overdreven, og så trakk på en måte noen av de sentrale aktørene sin støtte tilbake gradvis fra disse. Det var tusenvis av samfunnsverner rundt omkring i det ganske land, med våpen på loftet og med slike mobiliseringskort skulle sendes ut i tilfelle revolusjon. Kom straks, og man la planer da for hvordan man skulle møte dette. Men alle disse frustrerte samfunnsvernerne opplevde at de sentrale aktørene i samfunnet etter hvert begynte å trekke tilbake støtten, og da går de i... Det kom ingen revolusjon. Og hva er meningen med organisasjonen da? Jo, det som skjer da, det er at man utvikler en paranoid forestilling om at nei, arbeiderbevegelsen driver fortsatt å planlegge revolusjon. Men de gjør det i det skjulte. De sier noe annet, men i virkeligheten så driver de fortsatt å planlegge revolusjon. Man må ha en forklaring for å opprettholde organisasjonens virkelighetsforståelse og forståelse av seg selv som viktig. Her har vi et eksempel. Johan Blytt, som var formann i Bergens samfunnshjelp, hvordan hans verdensbilde etter hvert utviklet seg. Vi vet nå sikkert at våre motstandere gjennom revolusjon, våpenmakt, korrupsjon og vold på nær sagt alle områder vil søke å styrte vårt land snart tusenårige bestående og gjøre det til en seksjon av et annet, oss underleget statssamfunn. Et slavisk mongolsk med all sin dyriske brutalitet. Et helst verdensomfattende tyrannstyrt samfunn som vesentlig styres av jøder. Her kommer selvfølgelig jøden inn da. Bak Arbeiderpartiet og bak den norske arbeiderbevegelsens radikale politikk så skjuler det seg fremmede overstatlige makter som styrer dette. Det er ikke bare Stoltenberg som er jøde, men hele ledelsen i arbeiderbevegelsen på denne tiden var styrt av jødebolsjevikene i Moskva. Det er forestillingen, og denne avspeiler seg selvfølgelig i triviallitteraturen. Altså hvis dere har lest Jonas Fjell-bøkene til Øvrigste Frikk, så er det jo jødebolsjeviken er jo en av... Altså han får plassen, øverste plass i den borgerlige bevissthetens skrekkabinett. Her er han, som dere ser. Men han møtes da selvfølgelig av en arisk og blond kjempe som kan slå ham ned. Det er nemlig slik at norske arbeidere egentlig er veldig godmodige, og
står egentlig pent med lua Hanna, denne revolusjonsholdningen som de har fått, den egentlig styrt fra jødene I Moskva. Bolsjevismen nemlig ikke den siste forklaring på dette. Det bak bolsjevikene, akkurat som det står bak den internasjonale spekulasjonskapitalen, så står en ond makt, nemlig jødene. Der kommer antisemitismen, den konspiratoriske, paranoiske forestillingen inn. Veldig fort. Her har vi et eksempel på holdningene I borgerlig presse, det I tidens tegn fra 1918. Også her hjemme I Norge har vi våre frasesvulmende vindhjerner à la Lenin. Men forrest på benkene, når de holder sine brand- og mordforedrag, ser vi atter det samme. Jøder, sortkrusede orientalere, og de gjør et bestemt inntrykk. De virker som krøllhårede tigre, som enda ganske visst I bur, men som bare venter på at tåpen på talerstolen skal få vridd burets sprinkler så langt fra hverandre, at de kan styrte ut og sette sine klør I samfunnets legeme og sine sultne tenner I dets strupe. Dette altså mentaliteten, denne konspiratoriske mentaliteten som utvikler seg på borgerlig side. Dette var samfunnsvernet, og man ser da bolsjevikjøden som opptrer da som en sånn skrekkfigur. Her har vi fra vittighetsbladene på denne tiden, hvor den norske arbeiderbevegelsen importerer bolsjevikjøder fra Moskva. Ja. Jepp. Sions visesprotokoller har dere kanskje hørt om. Den bygger opp om dette. Fedrelandslaget, en borgerlig samling mot revolusjonsforsøkene, hadde stor tro på at de skulle vinne, samle borgerlige partiene. Det skjer ikke. Vi får en første Arbeiderparti-regjering som går av etter mistillitsforslaget, og som viser at Arbeiderpartiet har tenkt å følge demokratiske spilleregler. Resultatet av dette at Fedrelandslaget, som har mobilisert enormt entusiasme I kampen mot revolusjonen og mot arbeiderbevegelsen, har et forklaringsbehov. Ja, det egentlig sånn at de riktig nok nå sier at de demokratiske, men de bare en del av denne planen. Jeg skal ikke sitere det, for jeg har lite tid. Nasjonal samling, akkurat samme historien. Nasjonal samling starter med Quisling I lederskapet og tror at de skal skape en slags nasjonal revolusjon, en vekkelse som skal gripe hele folket. Og de setter I gang med stor entusiasme med mange ungdommer. Det særlig ungdommene som driver dette frem, både I Fedrelandslag og Nasjonal samling. Og man har en konspiratorisk Arbeiderparti-hat helt fra starten av. Her det en Adolf Egeberg som en sentral der, som skriver om pest over Europa, hvordan arbeiderbevegelsen egentlig har undergrunnen I Oslo, en del av planen som arbeiderbevegelsen har utviklet for å sette, rett og slett undergrave helt bokstavelig talt samfunnsinstitusjonene og plassere dynamitt under Stortinget og slott og så videre, avslører de I begynnelsen I Nasjonal Samling. Det jo allerede skrevet om I Sions visesprotokoller. Tunnelbanesystemet utviklet av jødene for å undergrave samfunnet. Slike forestillinger sto sentralt helt fra starten av Nasjonal Samling. Men så satte de I gang en voldsom valgkamp I 1936. Resultatet av den var de trodde at her skulle de ha gjennombrudd for sine ideer. Men hvis dere ser på dette møtet, ganske stusselige saker. Ingen representanter på Stortinget, en forferdelig nederlag. Resultatet rett og slett at NS har investert enormt I disse forventningene, og så skjer det ikke det de tror. Og så utvikler man teorier om at ja, Arbeiderpartiet fremstiller seg som demokratisk, men I realiteten så skjuler de sin egne hensikt. Jeg skal ikke sitere her heller. En av de sentrale ideologene I dette Haldis Nergård Østby, som en av Norges mest ihuga antisemitter, som forklarer da hvordan NS nederlag et resultat av at Arbeiderpartiet skjuler egentlig sine egentlige intensjoner og samarbeider også med borgerlige organisasjoner I dette komplottet mot de nasjonale kreftene representert ved NS. Ja. Som en avslutning, hvordan skal vi forstå dette her? Jo, det konspirasjonsteoriene dukker opp I høyreradikale bevegelser som følge av nederlag. Karl Popper,
den kjente samfunnsfilosofen, har formulert det på en veldig fin måte, synes jeg. Det kan vanskelig unngås av de som hevder å kunne skape himmelriket på jorden og gripe til konspirasjonsteorier, skriver han. Den eneste forklaringen på at de ikke har lykkes i å frembringe dette himmelriket er en ondskapsfull djevel som har investert i å opprettholde helvete. Tror du, har du utopiske mål som blir gjort i skamme, så må du tenke at det er resultat av konspirasjoner. Dette kalles innenfor sosialpsykologien kognitiv dissonans. Det er når dine mest helligholdte ideer viser seg og blir bevist feilaktige. Du har investert alt i dem, og så viser det seg at du tar feil. Kognitiv dissonans. Hva gjør man med kognitiv dissonans? Hvis du har investert alt i dette, så vil du ikke oppgi din tro. Du må finne hjelpehypoteser. Og en av de viktigste hjelpehypotesene når en slik kognitiv dissonans oppstår, det er konspirasjonstenkning. La meg da oppsummere i en slags modell, for helt forløpig, for hvorfor denne arbeidete konspirative Arbeiderpartihatet oppstår i mellomkrigstiden. Vi har et moderniseringstrykk, Første verdenskrig, omkalfatrer i alle våre verdier. De hevdvunne verdiene i samfunnet er under press. Man har en øket klassekonflikt. Det skaper en modernitets- og revolusjonsangst på borgerlig side. Det avstedkommer det jeg vil kalle kontrarevolusjonær aktivisme, Fedrelandslaget, Samfunnsvernet, Nasjonal Samling. Men så opplever de et organisatorisk nederlag. Det blir ikke sånn som de håpet på. Og så blir klassekonfliktene etter hvert dempet utover i mellomkrigstiden. Det, for disse kontrarevolusjonære aktivistene skaper dette en kognitiv dissonans som de må løse ved å bli enda mer radikale i sine oppfatninger og ved å gripe til konspirasjonsteorier. Takk for meg. Ja, takk skal du ha, Terje. Det er mye her å gripe fatt i diskusjonen etterpå. Men da skal vi først få fram Jon Ferseth og Cecilie Belland. Da må vi dele på en mikrofon, men det går godt. Jon, Terje avslutter med å snakke om et nederlag for de kreftene som stod imot Arbeiderpartiet. Du har skrevet om det moderne Arbeiderpartiet. Og da er vi altså etter 50, 60, 70 år med den sosialdemokratiske staten og utjamning av motsetninger, og mange snakker jo om at klassesamfunnet hører fortid og til. Hvor er da rødene til det som er moderne Arbeiderpartiet? Vel, ok, for å starte et sted, jeg kan jo fortelle at jeg for tiden har en deltidsjobb i tillegg til å skrive, hvor jeg modererer kommentarfelter for Dagbladet. Og der har vi de siste ukene egentlig sett et muslimhat som antagelig er det verste siden før Utøya. Og selvfølgelig, dette handler om to ting. Det handler om flyktingekrisen, og det handler om det som har skjedd i Paris. Men veldig, veldig påfallende dette her, det er at det også inneholder en masse utfall mot sosialistene. Og det er litt interessant fordi at vi har jo ikke en Arbeiderpartiregjering nå. Altså, det er et gammelt ordtak som sier at det er med politikere som er bleier. De må skiftes ofte og av samme grunn. Men samtidig så er det jo ikke en Arbeiderpartiregjering vi har nå. Man skulle jo tro at nå burde jo dette være Høyre og FRP's skyld, hvis man først skal skylde på noen. Men det er det ikke. Det virker nesten at folk ikke har fått med seg at FRP er i posisjon. Man fordømmer fortsatt Judas Gahr Støre i stedet for Erna. Altså, om man snakker om sosialistene som står bak alt som er gærent, fra dårlige veier til helsevesen og dårlig eldreomsorg, men selvfølgelig mest av alt at de slipper inn innvandrere og flyktninger og muslimer, enten fordi de er naive eller fordi de hater norsk kultur, som vi ofte ser. Vi har folk som snakker om at henrette Støre er den eneste løsningen,
Samme person arrangerte for øvrig nylig en Pegida-markering I Stjørdal sammen med tidligere lærer Max Hermansen. Uten at vi skal gå nærmere inn på det. Og påfallende så det sånn at de samme, altså som hater muslimer, de hater også radden eller sosialisten I Norge som de mener har full kontroll på alle områder. Et eksempel en sak for en tid tilbake hvor det var en ung jente som, jeg vet ikke om hun var svensk eller norsk, som hadde reist til Syria og forsøkt å komme seg ut derfra nå. Hun var gravid. Og det var liksom folk I kommentarene som mente det at hun og ungen bare kunne dø. I dette tilfellet her så var ikke det Dagbladet, så jeg gikk inn og spurte selv om ja, hvorfor det liksom? Mener du at det et gen I det barnet som gjør at det vil bli terrorist selv om det vokser opp I Norge? Nei da. Da vil det ikke bli terrorist, men da vil det vokse opp og bli indoktrinert som radis I stedet. Underforstått, sånn det norske samfunnet. I det hele tatt påstanden om at det en sosialistisk ensretting I Norge, og at man knytter dette her til Arbeiderpartiet, det noe som går igjen, og det noe man ikke minst finner på de mer ekstreme konspirasjonsnettstedene. Der man gjerne snakker om at de kontrollerer både barnevern og psykiatrien. Et eksempel fra den mer ekstreme konspirasjonskulturen, det bøkene til Erik Rudstrøm, som kom tidlig på 2000-tallet, blant annet blitt henvist til som flotte geier av Johan Galtung. Her kan man lese at Arbeiderpartiet de baserer seg på instruksjoner fra Sions vises protokoller, og at de en forlenget arm for jøder og frimurere, som en ganske vanlig påstand man også kan møte I dag. En ganske vanlig påstand at de skal ha innført diktatur I 1939, da stortingsperiodene ble endret fra 3 til 4 år, som du finner mange steder, og for en tid tiden så var det en tidlig advokat som tilknyttet konspirasjonsmiljøene som skrev til kommunale administrasjonsdepartementet og ba om at stortingsvalget I 2012 ble avlyst mens dette her ble gransket. Samme person tilhører et miljø som stod utenfor de tinghuset og demonstrerte under Utøya-saken. De stod og delte ut flyer om at samtlige norske dommere de manglet dommerforsikring, eller veldig mange av de gjorde det, altså en forsikring om å ikke dømme politisk. Å være på ære og samvittighet, kan man si det. Og dette her skulle da være en del av Arbeiderpartiets plan for å sette inn dommere som da kunne domme dommer I pakt med deres måte å, pakt med deres ensetting av samfunnet. Og disse folkene her, for å illustrere hvor, unnskyld uttrykket, koko disse menneskene her altså, de fortalte meg når jeg snakket med dem at håpet deres var at de klarte å få kontakt med Breivik sånn at han kunne tale deres sak I rettssalen. Dette her disse folkene ikke tilfeldig også antibarnevernsaktivister, og det de samme som ble invitert av stortingsrepresentant Leirstein til å sitte I en rettssikkerhetskomité noen år, et par år senere. Så det ting som koker der. Det ikke godt å si hvordan dette her har skjedd. Kanskje dette en videreføring I ytterkanter fra, som har overledd fra mellomkrigstida gjennom miljøer som Samfunnspartiet, kanskje del av antroposofbevegelsen derfor funnet veien inn I alternative miljøer. Det ikke godt å si, men I hvert fall, det lever nå I høyeste grad, og det mer med blandet sammen med antibarnevernsbevegelsen, der man for eksempel ser på barnevernet som en plan for å, for å oppløse kjernefamilien som enhet, sånn det skal bli lettere å indoktrinere barna. Det bakkes opp av en del personer som har et publikum på noen tusen mennesker, som bruker dette til å Ja, samme som også mot vaksine for eksempel, og bruker dette her til å spre denne her typen fat. Og det tror jeg absolutt en grunn til at vi skal ta alvorlig. Hvor mange mennesker snakker man om egentlig, tror du? Hvis vi ser på at de personer jeg nå har nevnt, pluss en del personer som også aktive I antivaksinebevegelsen, og bruker dette her som talerstol til å komme ut til folk, så tror jeg nok vi må snakke om I hvert fall 3-4 tusen mennesker, og så kommer de ekstreme innvandringsmotstanderen I tillegg. Så da vi oppe I noen tusen, altså. Ja, de har jo prøvd å danne parti uten spesielt hel... Norgespartiet, ja. Ja, de har en del støtte på nett, men de har ikke klart å samle nok underskrifter enda. Det blir spennende å se om de noen gang klarer det. Jeg ser ikke bort fra det kan skje, men om de vil havne på Stortinget, det det vel tvil om. Ja, Cecilie, bortsett ifra... Utøya, som jeg nevnte. Har du opplevd dette fenomenet på nært hold? Ja. Jeg tror ikke du kan være Arbeiderpartipolitiker og noenlunde profilert uten at du opplever dette på en eller annen måte.
Den som den mest nærliggende selvsagt I det øyeblikket du kommer ut med et eller annet og du har det I kommentarfeltet på Facebook. Og da kan du bare se at det gjennomgående veldig ofte kommentarer som går på dere I Arbeiderpartiet. Og da det sånn, altså det liksom sånn samstemt om at dere I Arbeiderpartiet vil jo at, og så kommer der en eller annen sånn lekse som stempler oss på en eller annen måte at enten det å ta fra barnene, eller at alle skal betale skatt, eller at muslimene skal ta over Norge, eller hva det for noe. Det et eller annet som I den der, som du trekker pusten, og så tenker du, orker jeg gå inn I den diskusjonen? Orker jeg å ta den? Du har den også på, veldig ofte når vi står på stand. Der noen gjengangere som kommer og som møter deg, og som rett og slett skikkelig sinte når de kommer. De sånn, smeller til med en eneste gang om et eller annet som vi holder på med, og der de bare skal ta oss for hva søren det for noe. I begynnelsen så du logisk nok til at du forsøker jo å snakke med mennesker og tenker at jøss, her det et skikkelig sint menneske, så dette må vi jo virkelig ta alvorlig, og nå skal jeg forsøke å snakke vedkommende ned. Og erfaringen vel kanskje at det noe av det dummeste du gjør, for de blir bare sintere. De blir skikkelig rasende hvis du forsøker å ta de samtalene. Så ja, vi merker det men I hverdagen, men du blir jo litt sånn paranoid samtidig. Vi I Lille Stavanger, vi på Nord-Jæren. De store konspiratoriske teoriene ikke nødvendigvis det som treffer oss, så det tar en god stund før du kjenner det igjen. Men dine politikerkollegaer fra andre parti opplever deg noe tilsvarende? Det vet jeg ikke, for det faktisk et ikke-tema. Det noe vi I veldig liten grad snakker om, I alle fall når vi snakker lokalt. Det nok et større tema hvis du kommer til Oslo, og hvis du kommer blant stortingsrepresentanter, fordi at det treffer mye hardere der inne også. Men jeg tror mange kjenner på det, men vi vel kanskje ikke så fryktelig bevisste det. Jon, du hadde en kommentar til dette. Ja, det har jeg faktisk. Jeg har sett litt på dette her. Det stort sett nesten alltid Arbeiderpartiet det går på. Det jeg har sett et par unntak. Et av de unntakene var et nettsted som het Folkets Info, som var på mange måter minnet litt om nyhetsspeilet, men hadde en litt mer snikende form, og var vel egentlig enda mer tydelig inspirert av mellomkrigstids nazisme, rett og slett. Veldig opptatt av at jødene stod bak alt. De forsøkte seg med en oppfølgingsartikkel, hvor de tok for seg Høyre på samme måte, og mente at Høyre, altså de hadde allerede argumentert med at Arbeiderpartiet, de var tilknyttet til den europeiske sosialistunionen, og, som en paraplyorganisasjon for sosialdemokratiske partier. Og derfor var de overnasjonale, derfor farlige. De prøvde seg med en tilsvarende igjen med Høyre, hvor de påpekte at Høyre også var en del av en europeisk sånn, klubb for konservative partier. Men det vel det eneste jeg har sett, og selvfølgelig der også begynte de da selvfølgelig å trekke inn den jødiske innflytelsen der. Så ja, det nok primært Arbeiderpartiet, men det finnes unntak. Ja, vi skal ta opp den tråden etterpå, men jeg har bare, der jo en mangel på logikk her, for hvis det sånn at de redde for radikalisme og revolusjon og sånt, så skulle man jo tro at den aggresjonen I enda større grad gikk ut over for eksempel Rødt og SV. Det vel kanskje en av de tingene som et paradoks her, og det at på den ene siden så blir Arbeiderpartiet angivelig hele tiden beskyldt for at vi holder på å rive ned staten. Men det jo ikke til å komme forbi at Arbeiderpartiet samtidig blir sett på som den som I stor grad har vært det styrende, viktige partiet, som har bygget opp staten også. Så dette handler jo om at vi blir sett på som et styrende, ansvarlig parti. Og nok I større grad sånn som jeg opplever det I forhold til SV og Rødt. Ja. Det paradokset skal vi gå nærmere inn på, men Terje, du får ordet helt til slutt før vi tar en korte pause. Jeg tilhører den lille, I anførselstegn, privilegierte gruppen som får brev fra Breivik med jevne mellom og rom fra Sella. For et år siden så skrev han til meg, så sto han alene I sin celle I stram jakt. Med utstrakt hånd og sverget med ansiktet vendt mot Gjerpen kirkegård og sverget troskap til Vidkun Quisling og hans arv. Og sier at alt han har sagt tidligere som har tatt avstand fra nasjonalsosialismen har vært en false flag operasjon. Han nasjonalsosialist.
Og en av begrunnelsene for dette her hvordan Arbeiderpartiet i etterkrigstiden systematisk har drevet et folkemord på tidligere NS-medlemmer ved lobotomi, og det finnes da flere massegraver rundt omkring i Norge med tidligere NS-medlemmer som Arbeiderpartiet gjennom psykiatrien har tatt livet av. Hvor har Breivik fått denne ideen fra? Og her ser man jo at han trekker linjene tilbake til mellomkrigstidens høyre radikalisme og nasjonal samling. Sånn at her det også inni disse miljøene en viss form for sånn, leting etter tradisjoner. En annen ting som veldig viktig i dette med disse konspirasjonene, hvorfor det så farlig? Altså, hvorfor det så livsfarlig dette her? Jo, fordi dette marginaliserte og frustrerte mennesker veldig ofte. Konspirasjonsteoriene gir dem en følelse av å være utvalgt, tilhøre en elite som vet hvordan det egentlig henger sammen. Og hvordan henger det egentlig sammen? Jo, Norge okkupert av en fremmed makt gjennom sine stråmenn, kulturmarxisten, Arbeiderpartiet og så videre. Vi okkupert. Og hva gjør man når man okkupert? Man begynner motstandskamp. Man tilhører den eliten som vet hvordan ting egentlig henger sammen, og som har rett til å gripe til vold for å rette på denne situasjonen. Det den logikken i konspirasjonsteoriene som gjør den livsfarlig. Nå fikk begge dere lyst til å kommentere helt kjapt, og så går vi til pause. Jon? Ja, jeg synes jo dette veldig interessant at han begynner å trekke inn dette med lobotomi og sånt nå, fordi dette her jo noe som har spilt en viktig rolle i moderne norsk konspirasjonskultur. Altså, norsk psykiatrihistorie jo ikke noe vakkert tema i det hele tatt. Men i hvert fall fra Erik Rudstøms tid så har dette blitt en del av den norske konspirasjonskulturen. Man snakker nettopp om at disse lobotomeringene, eksperimentene med LSD og sånt nå, det foregikk i regi av Stay Behind og CIA, og kobles da gjerne nettopp opp mot Arbeiderpartiet. Så altså, jeg var ikke klar over at han blander det med NS, men det litt sånn ny og... Kan jeg få lov til å si artig vending uten å bli sett på som en fryktelig kyniker? Så dette var interessant. Dette vil jeg gjerne høre mer om, holdt jeg på å si. Ok, Cecilie. Jeg bare har lyst til å ta opp tråden i forhold til det som sier som at dette farlig. Fordi at det helt riktig at konspirasjonsteorier der jo alle steder. Vi elsker det jo. Altså vi har et samfunn som dyrker det akkurat nå. Hvem det som ikke ser amerikanske filmer som baserer seg på konspirasjonsteorier? Og vi tror det til en viss grad alle sammen, og dette blir liksom bare noe som blir mer og mer i mange retninger. Men på ett punkt så går dette over til å bli skikkelig skamfarlig. Og jeg må jo si at for min egen del så var jo det vendepunktet 22. juli. For det at du har mennesker som kan tenke tanker og som kan komme med ytringer og meninger som way out fra hva de egentlig burde være, det en ting. Men en annen ting at noe sånn skjer, da betyr det at vi har kommet over den grensen for der dette kan aksepteres eller dette kan ses på. Og jeg vil si at vi kan snakke om hva som skjedde i psykiatrien, eller hva folk mener om barnevernet, eller hva som skjedde i mellomkrigstiden. Men jeg mener jo at dette noe av det farligste vi står oppe i akkurat nå, for vi dyrker en kultur i Norge som handler om å lykkes. Som handler om at du skal lykkes på alle fronter. Du skal ha jobb, du skal ha utseende, du skal være sosialt populær, du skal være på Instagram, og jeg vet ikke hvor du ikke skal være henne. Alle de tingene dyrker vi nå. Og hva gjør vi med de menneskene som dette litt utenfor? Som føler seg litt på siden, og som trenger en grunn til hvorfor lykkes de ikke med dette. Så jeg mener jo at det er en av de viktigste tingene vi kan gjøre, det å si at her det noe som holder på å skje, som skikkelig farlig, og ikke bare må vi snakke om det, men vi må ta ordentlig avstand fra det. Lynkjapt, Terje. Dette forholdet mellom konspirasjonsteorier og vold og radikalisering, og sånn som du nevner her, det vet vi forskningsmessig alt for lite om. Nå får vi anledning til, og dette også en av de tingene vi skal se på, nemlig hvor stor grad bevirker konspirasjonstenkning, radikalisering og voldsanvendelse. På hvilken sammenheng det her? Det finnes nemlig også andre muligheter. Folk som tror på konspirasjonsteorier kan ende opp med passivitet. Altså de kan gi opp på en måte. Hva knekkpunktet som gjør at konspirasjonsteoriene går over i konkret voldsanvendelse? Det noe av det vi skal studere på det nye senteret for høyreekstremismestudier.
Ok, da klokka fem på ett. Vi klarer oss med fem minutter, gjør vi ikke det? Nei, unnskyld, fem på tre, mener jeg. Fem på tre, og da fem minutter, så begynner vi igjen klokka tre.
Ja, skal vi prøve å komme i gang igjen? Det er sånn at Jon Ferset har med seg to bøker. En om den konspira Norge som jeg nevnte, og en om Ukraina. De kan kjøpes her, og hvis ikke dere har kontanter, så sender han faktura. Han signerer nok også. Ja. Ok, der er noen tråder som jeg har lyst til å trekke litt mer i. Det ene er det som jeg var så vidt inne på med Arbeiderpartiet sin liksom doble karakter, både som maktparti som har styrt Norge i størstedelen av etterkrigstiden, men også et parti som provoserer, som blir oppfattet som et som utfordrer etablerte maktposisjoner. Halvdan Koht, som jo var arbeiderpartipolitiker, men også historiker, han hadde teori om at det norske samfunnet utviklet seg ved at nye grupper ble inkluderte. Han tenkte jo på bønder og arbeidere, men i vår tid så er det jo først og fremst likestilling, altså kvinnene sitt inntog i maktposisjoner, og senere innvandrerne som har vært det mest karakteristiske. Og det er mulig at Arbeiderpartiet ikke har vært de som har tenkt tankene først, men det er i hvert fall de som har klart å sette dette ut i livet, gjennom for eksempel Gros kvinneregjering. Kan en oppfatte det sånn at det er på en måte mennesker som er redde for å miste sine posisjoner, som er redde for å bli utfordret av nye grupper som rekrutterer til denne typen konspirasjonstanker? Helt klart, vil jo jeg si, og det er, altså nå ble det dratt en sånn historisk parallell her på hvordan det har utviklet seg over tid. Arbeiderpartiet og arbeiderbevegelsen har jo i veldig, veldig stor grad utfordret det som har vært det bestående til enhver tid. Og det har vært altså gjort på to forskjellige måter. Det ene er om at man har tenkt nye tanker, men den andre tingen er at det har blitt gjennomført på en måte som har vært veldig disiplinert. Det har vært arbeiderne som har stått sammen. De har utviklet noen felles normer, noen felles mål, og de har systematisk jobbet for det. Og det i seg selv kan være veldig annerledes og veldig provoserende for mange. Og vi ser det jo, sånn som det er i dag også. Altså, det er jo sterke krefter mot Arbeiderpartiet, fordi at Arbeiderpartiet jobber mot en del målsettinger. Altså, i den grad du ønsker å ha særordninger, i den grad du ønsker å ha privilegier, i den grad du ønsker å holde bestående maktstrukturer, så vil Arbeiderpartiet ofte kunne provosere fordi at man har et annet syn, og fordi at man har en ideologi som går ut på dette med fellesskap, som går ut på dette med at du skal kunne ha frihet for alle. Og da, når folk blir provoserte, så tar de gjerne til motmæle. Men det er det som er forskjellen, og det er det som kanskje gjør det så fryktelig vanskelig. Fordi at hvor går grensen mellom det som er reell politisk motsetning? Reell politisk motsetning skal vi jobbe med. Men på et eller annet stadie, på et eller annet sted, så er det en gigantisk gråzone. Og når er du inne i den gråzonen, og når er det du vipper over, og der du ikke er politisk uenige, men der du har gått inn i en hat-retorikk? Ja, og det kan vi godt, du skal få ord, for det, at det er jo lov å mene at vaksiner er det grunn til å være på vakt overfor. Og det er lov å være kritisk til barnevernet, og vi vet jo at utifra Lund-kommisjonen at det var mer samrør enn godt var med Arbeiderpartiet og etterretninger i en periode. Så litt om dette også, altså, hvor går grensene med legitim debatt og konspirasjoner, Jon? Jeg har litt lyst til å begynne med å svare litt på det første du spurte om, fordi jeg har lyst her til å sitere satanisten Boyd Rice da han ble spurt om han offret barn, nemlig nei. Saken er nemlig at det konspiratoriske Arbeiderpartiet, og det virkelig konspiratoriske vi møter i dag, det er ikke spesielt på innvandring eller inkludering av grupper. Tvert imot tror jeg at dette veldig mye er en blanding av, det handler veldig mye om forestillinger. Det handler veldig mye om at vi lever i en postmoderne virkelighet, hvor vi plukker opp ideer fra USA,
ikke minst, i det New World Order og ting som dette. Og så blander vi det kanskje med litt gamle forestillinger som ligger litt og flyter der og sånt nå. Men det vi ser det at de mer konspirativt anlagte, det går ikke på innvandring eller kvinner. Det går på at man mener at Arbeiderpartiet ensetter samfunnet, at de blir assosiert med barnevern, med vaksiner og skolemedisin og den typen ting, som ikke egentlig går på inkludering av grupper, men mer på at man assosierer de med makt, rett og slett, på en eller annen måte. Og da får de på en måte en hovedrolle i dette narrativet, selv om dette narrativet, sånn som det eksisterer i dag, helt klart tar opp i seg elementer som har levd siden mellomkrigstiden. Når det gjelder, hva var det andre spørsmålet du stilte? Ja, det gjaldt, hvis du tar, har ja. Kommentarer til det, så kan vi ta det nå, så kan vi ta grensen etterpå. Det er jo viktig å bekjempe konspirasjonstenkningen gjennom å adressere de problemene som de gruppene, de marginaliserte gruppene, kan ha. Men det er gjort en god del forskning på hvem som slutter seg til høyere ekstreme bevegelser. Og man trodde for eksempel i Tyskland, blant de nynazistene der, at det var på grunn av så høy arbeidsløshet, lav utdanning og så videre. Man har et bilde av de høyere ekstreme som en sånn ressurssvake folk. All undersøkelse viser at dette stemmer ikke. Og når man gjør dybdeintervjuer med folk som har konspiratoriske og høyere ekstreme synspunkter, så oppdager man at det er ikke arbeidsløshet, sosiale problemer eller sånne ting som ligger til grunn. Det er litt i forlengelse av det Jon sier. Det er følelsen av anomi. Begrepet er anomi. Følelsen av at trygghetsstrukturen i samfunnet har gått i oppløsning. Fremtiden er usikker. Alt det som jeg helligholdt og trodde var trygt og sikkert, det er noe utfordret. Den følelsen av den oppløsningsfølelsen, det er den som gir fyrer opp under høyere ekstreme og konspirasjonsparanoiske forestillinger, mer enn noe annet. Så selv om Norge fremdeles kanskje er verdens tryggeste land, så oppstår sånne følelser? Den følelsen av at alt er uttrykt, alt flyter, jeg mister oversikten, verden er komplisert og kompleks. Man søker enkle patentløsninger, enkle universalnøkler til å forstå en kaotisk og uoversiktlig verden, hvor de verdiene og det jeg er vant til er truet. Så er det også dette som kalles stigmatisert kunnskap, som er et begrep fra den amerikanske statsviteren Michael Barkun. Altså det er rett og slett det at stigmatisert kunnskap, det er dette som på en måte som står utenfor det gode selskapet av ideer. Det kan være alt fra UFO-teorier, kult, arkeologi, ideen om at vaksiner er farlige, at det finnes barneoffrende satanister, at barnevernet er et komplott, og så videre. Og det er gjerne slik at folk som tror på en sånn ting, de vil lett kunne fange opp alt mulig annet også. Fordi man begynner å tenke at hvis media og politikerne, hvis samfunnet og fellesskapet lyver om en ting og nekter å anerkjenne noe, så kan jo det andre nekter å anerkjenne også være sant. Og da ser vi på en måte ting at folk som kommer fra en alternativ helsebakgrunn, altså fra en nyåndelig bakgrunn, begynner å omfavne også anti-Arbeiderpartiet konspiranoia. Fordi de begynner å lage seg et nytt verdensbilde hvor allting er et eneste stort komplott. Og dette er ikke mennesker som nødvendigvis er tilsidesatt på noen måte, selv om det også er en annen ting her. Det er det at det finnes miljøer, sånn som disse jeg snakket om, disse med dommerforsikringer, disse antibarnevernaktivistene, den advokaten, som nå bevisst fisker blant hva man kan, hvis jeg bruker ordet tapere, så mener jeg ikke det som et skjellsord, jeg mener det på samme måte som foreningen Rettferdig for tapere mener det. Altså mennesker som på en eller annen måte føler seg dårlig behandlet av samfunnet, kanskje også har blitt det. Men hvor vil du da trekke grenser med det som er legitim kritikk og det som er konspirasjoner? Jeg tror svaret på det er ganske enkelt. Konspirasjoner blir det når man nettopp tenker seg at det er et komplott, at det er en konspirasjon bak, at dette skyldes en hemmelig plan. Altså, la oss ta barnevernet som eksempel. Vi kan godt tenke oss at det er store problemer med norske barnevern i dag. Jeg har ikke studert, men la oss si at det er det. Da bør man i så fall fokusere på hva som er galt, hva kan reformeres, og ikke tenke seg at dette er et stort prosjekt i regi av Arbeiderpartiet eller andre, eller jødene, som noen sier, for å ødelegge familien som enhet. Tvertimot er jo dette ødeleggende for en saklig kritikk. Jeg tror det er litt der vi skal sette grensen. Mm. Kort for Cecilie og Terje, så har jeg et nytt tema. Ja, nei, det er ekstremt vanskelig å sette den grensen på hvor du er. Og jeg har lyst til å
ta et eksempel fra denne uken her, som var i Stavanger Aftenblad, der det var snakk om flyktninger, og hvor mange vi skal ta imot. Og da var det spesielt ett avsnitt som jeg hang meg opp i. Og det er at der sier vedkommende fra Fremskrittspartiet at han mener at dette er en flyktningekrise som er forårsaket av snille og velmenende politikere i AP, Høyre, KrF, Venstre og SV, som har ønsket å hjelpe mennesker et sted i verden, men som i stedet har satt menneskegrupper i bevegelse. Hvor er egentlig grensen henne? Altså her er det, altså med det avsnittet der, så er det det samme som i alle fall, nå var det riktig nok mange partier, men det er i alle fall å være med og gi Arbeiderpartiet skylden for at vi i det hele tatt har en flyktningekrise. Og at egentlig så har dette vært en plan for hvordan vi egentlig skulle gjøre ting, og som da har utløst noe helt annet. Nå er ikke Christian Wedler her, så vi skal Nei, kanskje... Nei, men jeg synes det er et praktisk eksempel, for hvor går grensen? Hvor er du henne på? Hva tid er du innenfor? Hva tid er du utenfor? For dette er det vi står oppe i ellers. Hva tid er det du egentlig skal reagere? Her er han etter mitt skjønn innenfor, fordi han ser dette her som en utilsiktet virkning av en politikk. Han har begynt å snakke om at dette virkelig var en plan, fordi man ønsket for eksempel å få flest mulig inn til Norge, fordi man ville ha billig arbeidskraft, eller fordi man ønsket å bryte norsk kultur, som noen sier. Så vil jeg si at dette var en klar konspirasjonsteori. Men her altså, man kan være uenig i det han fremstiller som et problem, at det er et problem. Men allikevel, han fremstiller dette her nettopp som et resultat av en feilslått politikk. Ja, jeg prøvde å gi noen sånne checklist her for hva er konstituerende konspirasjonsteori, og de er egentlig veldig enkle, og det er i forlengelse av det Jon sier. Nemlig, når alt som skjer er resultatet av en intendert ond plan fra skjulte aktører, eller aktører som holder sine planer skjulte. Hvis retorikken sklir i den retningen, så snakker vi om en konspirasjonsteori. Kan jeg få lov til, siden dette er en sånn kverulant arena, å få lov til å tre ut av min rolle som desinteressert historiker og si noe om min erfaring da jeg var på Utøya og snakket om Breiviks ideologi? Fordi en ting er å adressere de problemene som skaper disse marginaliserte gruppene som er preget av anomi. Det andre er at man i arbeiderbevegelsen må ta denne ideologien på alvor. Man må studere den fordi som ungdommen i AUF, i SU, så møter den til daglig. De blir utfordret på dette til daglig, og man må skolere dem på dette, hva dette her er. Jeg var og så på minnesenteret som vi har fått i regjeringskvartalet. De fremstiller hendelsene som om det var en naturkatastrofe. Hvor mye er det om Breiviks ideologi i hele utstillingen? Det er så mye tekst. Vi fremstiller det som om det var en naturkatastrofe, en kollektiv hendelse som rammer hele, selvfølgelig traumatiserer hele det norske folk. Men man må slutte med det. Da jeg var på Utøya, for første gang, tror jeg, så snakket jeg og verdens fremste fascismeforsker, Roger Griffin, om Breiviks ideologi på Utøya. Vi var også monumentet, det er flott. Men det beste monumentet som er på Utøya om hva dette egentlig handler om, det er en bitte liten, nok så stakkarslig plakett som noen gamle AUF-veteraner har satt opp over de AUF-erne som falt i borgerkrigen i Spania. Det er det det handler om. Det handler om kampen mot fascismen i sin nye form. Dette gjør. Og dette må ungdommen som blir utsatt for dette til daglig faktisk skoleres i. Dette er farlig, og dette skal møtes med argumenter. Det skal avsløres, og det er potensielt farlig. Derfor så må vi mobilisere en vilje til å analysere dette, og ikke bare holde det på avstand, latterliggjøre det, marginalisere det. To korte replikker. Hvis jeg bare kan få lov til å legge til en ting til det Terje nå nettopp sa. Altså, hvis jeg også får lov til å tre litt ut av noe her. Noe som provoserer meg voldsomt, er når du ser enkelte stemmer på høyresiden, kanskje ikke akkurat innenfor direkte politikken, men stemmer i media, som gjør dette her til en ensom, gal manns gjerning, som ikke har noen som helst form for ideologisk landskap rundt seg. Det er farlig. Cecilie? Jeg synes det er veldig riktig det Terje sier om at dette må faktisk ungdommen skoleres i.
Vi ser hva de møter, vi ser hvor tøft det de debattene de må ta på Facebook eller hvor de enn ellers. Men da må vi faktisk også begynne å snakke om hat i Norge. Så må vi begynne å anerkjenne at hat er en helt reell følelse som en del mennesker har. Og da jeg bare på denne med at hvor mange av dere som har unger ville tillate at ungene deres sa jeg hater den og den? Klart at vi ikke gjør det. Vi tillater ikke at unger eller oss selv føler hat, for hat er en sånn, den følelse som ikke blir anerkjent. Og hvis han ikke blir anerkjent, så vet vi heller ikke hvordan vi skal bekjempe han. Og i dag er det to måter som han blir bekjempet på. Enten så sier du, uff, de er så dumme, de vet ikke bedre, vi må bare unnskylde dem. Det er noe av det farligste du gjør, for da tar vi ikke debatten. Og den andre er å si, dette er kanskje ondskap. Og hvis det er ondskap, hvordan bekjemper du ondskap? Det snakker vi ikke om i det norske samfunnet. Men Cecilie, du tilhører en bevegelse som i sin ungdom også idealiserte hat. Altså klassehat var ikke noe negativt ord i arbeiderbevegelsen. Jeg tror det er mange ord som har vært i arbeiderbevegelsen som jeg må bare si om at sånn sett så kjenner jeg meg ikke igjen i det. Og jeg kan ikke ta stilling til hvilke ord arbeiderbevegelsen brukte, enten det var på 20-tallet, eller 30-tallet, eller 40-tallet. Men jeg er helt sikker på en ting, og det er at vi bruker ikke ordet klassehat i dag. Det ville aldri komme på å bruke ordet klassehat. Heller det motsatte, og det er vel kanskje noe av det som vi står for i samfunnet, det er at vi er veldig opptatt av å snakke om inkludering, vi snakker om kjærlighet, vi snakker om mange av disse tingene som vi legger mye i. Men vi må nok også begynne å snakke om med noen av de ordene som vi i dag ikke tør å ta i. Ok, det siste som skal ta før ordet blir gitt fritt, det er nettet. Altså, du har snakket om kognitiv dissonans, altså når virkeligheten ikke stemmer med verdensbildet ditt. Men i dag så har du jo alle muligheter til å få bekreftet det villeste verdensbildet hvis du bare går inn på nett, for der er alltid noen der ute som meninger med deg, og som forsterker de oppfatninger, altså dette ekkokammer-fenomenet som en av og til snakker om. Hvor alvorlig er det? Ja, det er veldig alvorlig, og det er egentlig på samme måte som man må skolere ungdommen i, skal vi si, antifascisme, som jeg sa, som om man skulere ungdom i kritisk tenkning. Det den eneste måten vi kan vaksinere dem mot den typen ting, fordi her florerer det så mye som ser tilforlatelig ut. Masse fotnoter virker veldig godt dokumentert på nettet. Altså man har jo fått en demokratisering av kunnskap, men dermed også en demokratisering av pseudokunnskap. Og den eneste redskapet vi kan gi ungdom, det er at de må skoleres i kritisk tenkning, for å kunne avsløre denne typen tenkning. Jeg har gjort noen eksperimenter med ungdomsgrupper hvor vi har undervist dem i konspirasjonstenkning på følgende måte. Jeg har gitt dem en kort sånn 10-punktsgreie, hva består en konspirasjonsteori av. Så sendte vi dem i grupper, og så skulle de lave sin egen konspirasjonsteori. Og så måtte vi etterpå forsvare den i 10 minutter, presentere den og forsvare den. Når de har gjort den øvelsen en gang, så er de vaksinert mot det når de blir eksponert for det senere. Rett og slett lære seg hva som er gærent med den type tenkning, er noe som skolen må ta mye mer alvorlig, og det harmonerer jo med selve skolens grunnprinsipp om opplæring i kritisk refleksjon. Ja, er det en idé, Cecilie? Jeg er helt enig. Det er en god idé. Men da snakker vi om de oppegående ungdommene som har evne til å ta dette innover seg, og jeg er vel kanskje mest opptatt av, altså selvsagt må vi gjøre dette, men jeg er mest opptatt av hvordan vaksinerer vi samfunnet eller ungdommen fremover sånn at dette ikke får lov til å utvikle seg. For i dag har du to ting, eller det ble sagt her i sted om at en av grunnen til at konspirasjonsteorier i det hele tatt kommer frem, det er fordi at det er folk som føler at hele samfunnet holder på å rakne, at de ikke finner knagger, at de ikke finner fotfest lenger. Men kjære oss, altså hvis vi ser på det samfunnet vi står i dag, det er jo ungdommenes hverdag der. De har egentlig ikke peiling på hvor de skal og hva som skjer. Det eneste de vet er at de er dynget ned med informasjon, og at de må finne sitt eget fotfeste. Det var en barnepsykolog som fortalte til meg om at dere hadde det enkelt. Fordi at vi visste jo hva vi skulle gjøre når vi var 20, når vi var 25, når vi var 30, og når vi var 35, var vi sannsynligvis to barn og bil og alt det der. Ungdom i dag har ikke peiling. Det eneste de egentlig vet, det er at de kommer ikke til å gjøre det samme som mor og far. De aner ikke om de kommer til å jobbe i Stavanger, eller om de har en jobb, eller om de kommer til å ha en kjæreste, eller hva som enn skjer. Og da å gi de en mulighet til
vel så mye det der med ikke bare takle konspirasjonsteorier og hvordan du skal ta det, og kritisk tenkning, men kritisk tenkning på egne følelser. Det å lære ungdom å kjenne etter om at nå jeg utenfor komfortzonen, og det helt ok. Og det kanskje ok å sveve der en stund, men jeg trenger ikke finne meg en knagg der ute som ekstrem av den grunn. Det helt normalt det jeg holder på med nå. Det tror jeg nesten vel så viktig. Og den første generasjonen på lenge som risikerer å få det dårligere enn mor og far. Ja. Der det antagelig en risikofaktor. Jon? Ja, jeg har lyst til å gå litt videre, litt i forlengelse av det som ble sagt her med, hva skal vi kalle det, for samfunnsoppløsning i mangel av bedre ord. Altså, jeg tror det en annen oppløsning her, som jeg tror også man nødt til å ta hensyn til, det det at altså, konspirasjonstenkning har nok alltid vært det, vil alltid være det, ikke sant? Som Christopher Hitchens sier, det demokratiets avfallsprodukter på en måte. Problemet det at vi i dag har fått en verden der alt tilgjengelig, et tasteklikk unna, og der det ikke så veldig lett å se forskjell på hva som bra og dårlig informasjon. En annen ting det at vi også i mye større grad enn før plukker og mikser litt fra vårt eget koldtbord for å sette sammen hvem vi for å sette sammen hva vi tror på. Ikke sant? Religiøst, hvis vi ikke ateister, så har vi kanskje nå en litt sånn blanding av kristendom, hinduisme, litt nyåndelige ideer, litt UFO, altså ting ikke så enkelt som tidligere, og da når man da skal plukke og sette sammen ting på den måten, så det også lett at man plukker et par konspirasjonsteorier også. Og jeg tror rett og slett vi nødt til å ta innover oss at teknologien har skapt en helt annen verden enn før, og jeg faktisk ikke så sikker på hva vi kan gjøre med det. Ok, stopper dere der for tid og går, og salen må få sjanse til å komme med noen innspill. Ordet fritt. To der. Du har mikrofonen, ja. Bagast først. Det var en veldig god innledning til det man hadde om den historiske bakgrunnen. Veldig interessant. Og på torsdagens panel, der var en av deltakerne som sa at hun hadde studert konspirasjon fordi det var så utrolig morsomt. Altså hun moret seg over alle de forskjellige konspirasjonene. Og det jo riktig. Altså det jo morsomt, og det jo en grense for hvor går det kritiske spørsmålet, og nå blir det en konspirasjon ut av dette. Et lite spørsmål om det, siden det Arbeiderpartiet vi snakker om nå. Man har lidd lenge over denne konspiratoriske motvilje mot Arbeiderpartiet. Men hvis man ikke hadde hatt Anders Behring Breivik, hadde det vært veldig farlig da? Var det som gjorde at det bikket over for alle, at det derfor liksom dette som hovedtemaet? Ellers så kunne man jo tatt mange andre temaer og diskutert. Ja, så var det deg der bak. Si hva dere heter. Så. Det var Fredrik Hansen. Ja. Hei, jeg heter Live. Først takk til KK. Alle i panelet, det har vært den kjekkeste uka på mange år å få komme her. Takk til AP-politikeren vår. Du står nok mer face to face. Jeg blir bare kalt ting på nettet, men det ille nok det. Og Jon, den neste boken du kan skrive, kan du skrive om dverger og satanistiske jøder, for det har fått alt for lite oppmerksomhet. Mitt spørsmål går til... Og jeg dårlig med navn, men du fra Holocaust-senteret, unnskyld. På mandag kommer det en bok fra Gardell om Larsamannen, Petter Mangs, og han har intervjuet Anders Behring Breivik. Det mange som reagerer på at den boken blir gitt ut, at det blir gitt et ansikt på Anders Behring Breivik. Han har blant annet skrevet at han skrevet, du får jo også brev fra han, gratulerer med det. Jeg synes Mengs drepte feil personer. Han skulle ha drept tilretteleggerne. Det holdninger som helt horrible å lese, og forholder seg til at man kan ytre. Så nå kommer det et senter, og du skal forske mer på dette. Men hva vil være den største utfordringen fremover med skolevesenet, helsepersonell, lærere, å fange opp de som faller imellom to stoler og har lyst til å henge tiden sin på knagger som nører opp under hat. Samme retning. Altså bare hat, at det skal bli større ytterpunkter i samfunnet vårt.
Ja, vi har tid til en til hvis det var noen. Jeg så bare dere to. Tusen takk. Bare lite. Og du heter? Ja, beklager. Dag Massige, og jeg, fra, jeg er en del av tilretteleggerne antageligvis som medlem av Arbeiderpartiet. Litt om dette her, at de får disse crazy ideene om lobotomering og hva det skal være, så kommer de fra eksterne kilder, så ikke mainstream. Men hvis du går inn og ser på debatten nå på Facebook om flyktningstrømmen til Norge, så er det ganske åpent, egentlig. Folk sier rett ut at dette er en konspirasjon. Dette er forårsaket av Arbeiderpartiet. Det er en villet konsekvens at vi har alle disse flyktningene i Norge. Og det er derfor jeg ikke vil slippe helt det som jeg har sagt tidligere, om at dette var fullstendig innenfor. For en ting er at du har ikke vanlige politikere som går ut og sier at det er mulig at Arbeiderpartiet har hatt en hemmelig plan å lobotomere. Men når du går og lager sånne årsaks, sånne kausale sammenhenger, at Arbeiderpartiet har, eller SV eller Venstre har et vedtak på landsmøte, og vips har det 40 millioner på flukt i Europa, da synes jeg ikke dette mainstream. Og jeg vet ikke helt om jeg er helt enig i at det skal være, altså det er utenfor i den forstand at det ikke er en skjult hensikt, men at det er likevel, du tilrettelegger kanskje like mer for de diskusjonene. Er ikke det en del av den samme gråzonen du beveger deg inn i som mainstream politiker? Var det NT? Ja, vær så god. Ja, Ole Kalleli. På et spørsmål til Embaland. Veldig fin innledning. Jeg satt og tenkte på det mens du brukte eksempler fra de borgerlige organisasjonene i mellomkrigstida, som jo langt fra hver var marginale med tanke på oppslutning og tanke på at det var ja, til dels ressurssterke både økonomiske og politiske krefter som var involvert i det. Men nå sitter vi her i dag, en del ti år etterpå, og humrer litt, for det blir litt anekdotisk en del av de. Og det er på en måte takknemlig å plukke ut sitater som blir til å humre og le av i dag, fordi at dette ligger så langt bak oss. Kan jeg utfordre deg som historiker til å se heller andre veien enn du pleier, se fremover i tid? Hvordan vil historikeren om 50 år vurdere dagens, jeg vet ikke om jeg har lyst til å kalle det konspiratoriske krefter, for det ordet der synes jeg er så problematisk, for det er noe om at du ufarliggjør noe med å kalle det konspiratorisk. Men jeg vil heller si med de kreftene eller stemmene som er kanskje lite synlige i overflaten. Ja, det er jo det verste spørsmålet historikerne får, nemlig å spå om fremtiden, men du får det likevel. Jeg synes jeg har litt koll på 20- og 30-tallet, men altså, ja, fremtiden. Nei, jeg vil begynne med det. Jeg er bekymret for en fremvekst av fascisme i Europa i dag. Og det er en fascisme som vi ikke kommer til å gjenkjenne. Fordi den kommer ikke til å ha brune støvler, eller brune bukser og støvler og marsjere og bruke de ordene og uttrykkene som de tidligere fascistbevegelsene brukte i det hele tatt. Vi kommer ikke til å kjenne igjen, fordi de har skiftet uniformene med Armani-dresser. Den aller farligste formen for fascisme som sprer seg enkelte steder i Europa i dag, den vil jeg karakterisere, det er den såkalte identitærbevegelsen. Identitærbevegelsen får et nytt ny lokallag i Europa hver uke nå. Det er en organisasjon. Jeg anbefaler dere alle å gå på YouTube og se på Jeunesse Identitaires reklamevideo over seg selv. Det er unge, kjekke, moderne mennesker som snakker om hvordan 68-generasjonen har forrådt dem. Hvordan de som urbefolkning i Europa også må ha visse rettigheter, akkurat sånn som alle andre befolkningsgrupper, og så videre og så videre. De bruker en retorikk som høres helt tilforlatelig ut. Den minner jo selvfølgelig om Breiviks retorikk om hans kamp for den norske urbefolkning, nemlig oss hvite nordmenn. Men den har altså ingenting av den tradisjonelle fascistiske vokabularet. Men det er fascisme, fordi hvis man går inn i selve kjernen av denne ideologien. Og jeg tror denne typen form for fascistisk ideologi, nyfascistisk ideologi, kommer til å vokse og har vokst i flere deler av Europa. Så den, hvis du skal spørre meg om fremtiden, så er jeg bekymret for akkurat dette. Ja, men at vi ikke rett og slett skal gjenkjenne det som det i virkeligheten er. Vil du ta de andre spørsmålene? Ja, du spurte meg om ja, det kan, men Jon kan sikkert snakke om det, men det er også fordi jeg tror at
det ligger et sånt stort voldspotensial i denne ideologien, at jeg tror vi har fått en eller annen form for voldelig utløsning av den uten Breivik også. Tror jeg, selvfølgelig ikke i den formen, denne tenkningen er livsfarlig i seg selv. Ja, og så var det dette. Ja, jeg kan ta det. Ja. Jeg har lyst til å svare litt på dette her. Jeg kan legge til en liten ting jeg prøver. Veldig mange identitære eller er nå å slåss i Øst-Ukraina, så de får også erfaring med å drepe derfra, men det er en annen sak. Når det gjelder dette med Arbeiderparti-hat uten Breivik, ja, jeg tror det. Saken er at det du ser denne her antibarnevernbevegelsen, som der det er folk som bevisst går inn og rekrutterer dette over i Arbeiderparti-hat. Blant folk som kanskje har vonde opplevelser med dette og forsøker å rette det over mot hat. Du har, og konspirasjonstenkning, du har denne dommeraksjonen som en del av det samme også, der man begynner å mene at dommerne er gjennomsyret av Arbeiderpartiet for å kunne felle politiske dommer, som er samme verden på mange måter. Du har en antivaksinebevegelse som også forsøkes rekrutteres over i Arbeiderparti-hat, som delvis kommer fra nyåndelige miljøer. Så det er, og dette kommer da i tillegg til det som har med innvandring å gjøre. Så ja, jeg frykter at vi ville kunnet sett et eller annet der på sikt, uansett Utøya, eller ikke. Men at det ikke nødvendigvis ville ha med Arabia-tenkning og innvandring å gjøre, selv om det kan ha det. Lite spørsmål til deg, for det at når du snakker om barnevern som ble kanalisert inn mot Arbeiderparti-hat, altså du har skrevet om Ukraina, og du kjenner jo godt til hva slags forestilling om barnevernet som eksisterer i Russland og andre østeuropeiske land. Altså, er det tilfeldig at, eller et norsk fenomen at dette blir kanalisert mot Arbeiderpartiet? Det kunne jo like så godt blitt kanalisert mot andre makthavere. Ja, nå er det jo slik at Arbeiderpartiet, som vi alt har snakket om, alt har fått på en greie hvor de assosieres med makt. Og så som sagt, så er det da også miljøer som, mener jeg, ser ut til bevisst å forsøke å spre den typen konspiranoia inn der. Hadde det vært i et annet land? Hadde det vært i et annet land? Andre land har ikke noe helt tilsvarende norsk Arbeiderparti, så det blir veldig, veldig, her blir det veldig, nei, norsk, har ikke noe tilsvarende norsk barnevern på hele samme måte. Beklager, det var det jeg mente å si. Så jeg tror det spørsmålet blir litt grann for det blir litt grann forsøkt. Hvis det var et slags svar. Cecilie. Nei, hvis jeg bare kan kommentere det siste her med at Arbeiderpartiet er et parti som blir assosiert med makt. Det er ikke noe som bare tilfeldig. En ting er med at vi har sittet lenge med makten i viktige faser av utviklingen i Norge. Men du ser det jo litt systematisk i mange sammenhenger også. Altså, hva er det Siv Jensen i landsmøtetalen sin i 2013 systematisk snakket om Arbeiderpartistaten? Altså, retorikken går jo veldig ofte på at det er liksom Arbeiderpartistaten, alt som er myndighet, alt som er stort, alt som er utenfor din kontroll, eller som kan ta kontroll over deg på en negativ måte, blir ofte definert som Arbeiderpartistaten. Og du ser det også systematisk, mer eller mindre, i debatter som du hører i dag, blant politikere, der det er altså, alt som måtte være negativt, er det den rødgrønne regjeringen. Det er alltid den rødgrønne regjeringen på en eller annen måte som har gjort et eller annet, eller ikke gjort et eller annet, som har resultert i noe. Men det er jo med å befeste den. Ikke det er en pris du må betale for å ha makt lenge? Det tror jeg nok at du så definitivt skal stå til ansvar for de tingene som du har gjort, og at du har hatt makt lenge. Men det er interessant å se hvor systematisk det blir brukt på en negativ måte. For da vil du jo tro om at den rødgrønne regjeringen faktisk også hadde gjort noe positivt, og i noen sammenhenger hadde blitt oppjustert og hadde blitt trukket frem hvis det var et eller annet som på en eller annen måte kunne fremheves som noe som var positivt. Men jeg er tilbake på Siv Jensens tale, som jeg synes var interessant i 2013. Vi skulle hatt Siv Jensen her. Nei, for da var det bare sånn, altså, da var det Arbeiderpartistaten med eksemplene om asylsøkere som sto i parken og langet dop, som hadde gjentatte overfallsvoldtekter av kvinner. Og da er det sånn at det er klart at når du assosieres plutselig med sånne ord som det, så blir det enormt sterkt. Kan du legge til en ting når vi snakker om FRP her nå? Altså, jeg pleier vanligvis å forsvare FRP en parti som mener det er et høyreekstremt parti. Men allikevel så er det ikke tilfeldig at disse her er kanskje noe av de mennesker jeg med en gang gjenkjente som noe av det mest villeste og spinnville som finnes der ute. Folk fra antibarneverns- og antivaksinebevegelsen, folk som har uttalt at jeg håper Jens Stoltenberg dør og den typen ting, blir
trukket inn som en rettssikkerhetsgruppe, som skal en granskningsgruppe av en stortingsrepresentant for FRP. Og det var såpass mange av oss som var ute i sosiale medier, som skrev om det på blogger og ting, at, unnskyld at jeg sier det, altså, men ikke faen om ikke Leirstein visste dette her før TV 2 tok det opp og konfronterte han direkte med det. Så for meg viser det at det finnes, at dette terrenget her, det har, det er en viss toleranse for det, et godt stykke inn i FRP. Så for eventuelt FRP i salen, ta meg beklaget for det, altså. Ok, da var flere spørsmål. Terje, du... Ja, jeg vet ikke riktig hva jeg skal si, for de spørsmålene du stilte var så altomfattende. Hva gjør vi med dette og sånn? Og jeg er veldig enig tilbøyelig til å være enig med Jon at vi har ikke egentlig svarene helt. Vi vet noen tiltak som kan hjelpe mot dette. Men noe av det viktige er jo dette her også, dette med at konspirasjonsteorier også er fascinerende. Altså det er jo fattigmanns trøst i følelsen av å se, altså det gir deg en følelse av å være privilegiert, du ser bak forhenget, så å si. Og dette er jo det, i trivialkulturen så florerer det dette. Så det er også viktig for oss som driver og skal vi si, advare mot konspirasjonsteorier, å se hvor er dette en lek, konspirasjonssnakk. Altså konspirasjonssnakk er enormt utbredt i klasserommene. Man plukker et eller annet fra nettet, og så gjør man seg interessant ved å lansere dette. Hvor farlig er det? Det er ikke så, kanskje, altså vi må prøve å skille hvor går grensen også, hvor dette konspirasjonssnakket, og den der appellen ved det. Og, altså, hver kriminalroman handler jo også egentlig om å avsløre det som egentlig foregår bak. Og, ikke sant? Og dette er jo noe grunnleggende positivt, også i et element av maktkritikk som konspirasjonsteoriene appellerer til. Altså, det er sunt at folk er skeptiske, og folk vil avsløre utilbørlig maktutøvelse. Så hvordan ivaretar vi på en måte de grunnimpulsene i konspirasjonsteorienes appell på en konstruktiv måte? Og hvor, altså vi må ikke slå for hardt ned på, kan vi si sånn, konspirasjonssnakk blant ungdom. Vi må bruke det på en konstruktiv måte. Jeg får sitere en graffiti på en jernbaneundergang på Bryne. Selv om du er paranoid, så betyr jo ikke det at det er ikke noen etter deg. Jeg vet ikke. Vi nærmer oss kanskje slutten. Det var et... Ja. Ja, hva var det da? Hvis du spisser spørsmålet litt, så... Ja, det var så veldig omfattende at jeg hadde litt vanskelig for å kunne gi noe svar. Ja, om det er, ja, ok, ja. Det var konkret, ja. Jo, jeg er også blitt invitert av Breivik til å snakke med ham. Det første vi gjorde da vi fikk denne invitasjonen, det var å gå til etterlategruppen og snakke på dem. Og det andre var at vi gikk til forskningsetisk kommitté på universitetet, og så satte vi opp en liste med betingelser. Altså, det er jo forskningsmessig interessant for oss å snakke med Breivik, det er jo klart. Det er mange ting som kan være interessant å få vite, både av rent sånn mer sikkerhets- og forebyggende ting og andre ting. Men vi satt opp en rekke betingelser i samarbeid med disse institusjonene som vi presenterte for Breivik. Og da var han selvfølgelig ikke interessert, fordi han ville jo selvfølgelig bruke oss som mikrofonstativ. Og det ville vi jo ikke vi. En av betingelsene var selvfølgelig at alt som han sa i de samtalene med oss ville ikke tilflyte offentligheten. Bare en forskergruppe, for eksempel. Så det er klart at her må man passe seg, fordi han er jo desperat i behov for å kommunisere med verden rundt. Og det er begrenset hva man skal gi av informasjon, og på hvilken måte og hvilke betingelser, helt klart. Så det endte for oss med at de betingelsene ville ikke Breivik akseptere. Og det er helt greit. Dag, du får siste ord fra salen. Ja, hei. Det er Dag Stius. De som har disse teoriene om at det, altså de konspirasjonsteoriene Arbeiderpartiet hater, hva ville de sagt om dette møtet her i dag? Ja, det var jo et godt spørsmål. At de var en del av komplottet og skulle beskrive dem. Organisasjon, altså vi er kjøpt og betalt av SOG, den sionistiske okkupasjonsregime. Det har jeg jo for lengst blitt forklart. Og hvis dere googler, vil dere også se at de nok ville tenke at her de invitert den farlige satanisten Jon Færse til å være. Han er en farlig satanist, og jeg er kjøpt og betalt av Sions Vise.
Nej, nej, det är de immuniserar den där kritik vi har sagt att ja men du är en del av konspirationen. Det du driver med här är att tillslöra. Du har betalt för att tillslöra de verkliga förhållandena. Så det är alltså de är totalt immuniserat mot kritik på den måten. Jag tror också man ska vara klar över det att hvis man diskuterar med konspirationsteoretiker så gör man inte detta fördi man ska så att säga helbreda dem. Man gör det för att vaccinera andra som hör på och som är lite osäker på vad de ska tro och inte ska tro. Det är de som är publikummet. Det är inte folk som allerede har dessa föreställningar stort sett dessvärre. Okej. Då ställer mig bak och det är att i tillägg så är det att och det att gå i diskussion med en del av dessa människorna, då vill du nästan alltid få höra att detta är inte dig. Men det gäller dere i Arbeiderpartiet. Dette er en sånn grej du har bare ikke skjønt det enda. Men jeg vil gi det rådet til ungdommene og gjør det når vi skal stå på stand og når vi har ellers. Ligg langt unna. Fordi at du gjør de rett og slett bare sintere med å argumentere med dem. Og hvis du først skal gjøre det, så sørg for at du har ryggdekning. Ja. En side ved offentlig det ordskiftet med den typen folk også er at man forlener dem med en viss autoritet ved å gjøre dem til samtalepartner. Som jeg sa til en av dem som begynte å true meg på livet, du er ikke for meg en samtalepartner, du er et symptom. Jeg har jo jobbet med antifascistisk arbeid i mange, mange år, og mange journalister vil ha meg, hatt meg i debatt med nynazister. Hvordan blir logikken der? Kjør debatt, ikke sant? Jo, det er en som er antinazist, og så er det en som er nazist. Det er vel kanskje litt nazist, men det er riktig da. Altså, det er en type relativisering av posisjoner som jeg ikke er villig til å være med på. Enkelt av disse folkene er, altså ved å samtale med dem, altså selvfølgelig som forsker vil jeg snakke med dem privat i forskningsøyemed. Det har jeg gjort i mange sammenhenger. Men jeg vil ikke forlene dem noen form for autoritet ved å være i en sånn offentlig dialog med dem, rett og slett. Men i forlengelsen av det, kan det å måtte stemple en som konspirasjonsteoretiker også være en hersketeknikk? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er den andre siden av denne saken som vi selvfølgelig ikke har diskutert her. Det er jo at man bruker selvfølgelig anklagen om konspirasjonstenkning mot politiske motstandere. Jo, du får siste ord. Ja, hva skal siste ordet egentlig være? Som sagt, jeg er litt uenig i at man ikke skal gå i diskusjon med konspirasjonsteoretikere. Jeg tror det er viktig å gjøre det, men som sagt, skal man gjøre det, så skal man gjøre det fordi, først og fremst, for av hensyn til de som billigt talt er tilhørere, det kan også være tilhørere som sitter og leser diskusjonen selvfølgelig, målet må være at de gjennom denne diskusjonen skal få en større forståelse for hvorfor disse forestillingene er feil, hva som er galt med dem, og lære, ikke minst lære å gjenkjenne dem andre steder. Da synes jeg at panelet skal få en applaus. Takk skal dere ha. Jeg synes vi skal også gi en applaus til Tom Hetland. Tusen takk. Jeg skal bare få runde, vel, jeg vet vi har holdt på lenge, jeg skal runde veldig raskt. Jeg skal bare si at det kommer ny temauke etter jul, begynnelsen av februar. Det er tema lykke. Så da kan dere komme tilbake også. Men det blir sikkert urolig da også. Og så er det to litt arrangement igjen på KK også før vi tar juleferie. Det er på fredag så er det Visefestival som er i samarbeid med Sting og KK. På lørdag så er det en samtale som er rett og slett førjulsuhygge. Det er i forlengelse av Rogaland Teaters en oppsetting av Christmas Carol, eller Christmas for Carol som de har kalt den. Så da skal vi diskutere hva vi gjør med de spøkelsene som kommer i vår tid og kommer og forteller oss at vi er egoister og lite greie. Så det blir kjekt. Dere hører det. Da kommer Yngve Sundvor som er regissør og Anne Nøst som er teatersjef. Så det blir bra. Så kom tilbake på lørdag klokka 2. Kom tilbake på fredag på Visefest og kom tilbake til lykke og alt mulig fint etter jul. Takk for i dag. Darkness on the edge of this three town, 'cause it's thicker than the woods out there, settles harder than the cold winter ground. Mm-hmm.
shadows of the